Hei igjen, og velkommen til Vanja Strikk. Jeg har fått stripedille. Hvem skulle trodd, altså? Jeg er jo veldig opptatt av mønster og symmetri og alt dette her sånn, og så brått har jeg fått fullstendig stripedille. Så jeg har strikket meg en jakke med rundt bærestykke, med fine forkanter. Veldig enkle og avrundede flotte kanter. Det skal jeg vise i en annen video. Men stripedille. Tenkte litt sånn der, ok, striper, ja, det betyr veldig mange trådtamper, ikke sant? Veldig mange ender som man må feste etterpå. Men i stedet for å feste disse trådtampene med nål, så har jeg strikket dem inn underveis. Og når jeg da er ferdig med arbeidet, så er det veldig lite jeg trenger å gjøre for å få ferdigstilt plagget. Eller hva du enn strikker. Så jeg tenkte jeg skulle vise det til dere. Kanskje noen kan det fra før, det gjør jo ingenting. Men for dere som ikke kan det, så er jeg helt sikker på at dere kommer til å ha stor glede av å se hvordan det gjøres. Det var jakken. Jeg skal vise nå med et mindre arbeid, for da slipper dere å se på at jeg strikker så veldig mange masker frem og tilbake. Men her har jeg altså en liten lapp. Nå er det først og fremst det å strikke inn de trådtampene jeg skal vise, og så lager jeg forkantene i en annen video. En liten lapp. Jeg strikker riller her, altså rettstrikk kalles det. Strikke rettstrikk, det vil si rett både på fremsiden og på baksiden av arbeidet. Rettsiden og vrangsiden. Da blir det senest likt ut. Men nå skal jeg skifte. Nå har jeg strikket noen riller med grønt, og så har jeg en trådtamp her. Trenger ikke være så lang heller, men jeg har en trådtamp, og den skal jeg da strikke inn når jeg nå bytter til en annen farge. Jeg bytter til en annen farge. Skal vi se, da har jeg lagt frem litt hvitt garn her. Så la jeg det også da være igjen en trådtamp der, en 8-10 cm. Og så begynner jeg å strikke med det nye garnet. Ikke heng dere opp nå i hvordan jeg strikker. Skal vi se, det var feil vei. Jeg tenkte jeg skulle zoome inn litt, sånn at det blir enda tydeligere her. Akkurat den forkanten, det kan du som sagt se i en annen video. Men her strikker jeg nå en maske eller to. Det blir alltid to nå på grunn av disse forkantene, med den nye garnet. Og så tar jeg trådtampen, altså enden fra i stad, og legger den over og under det garnet jeg strikker med. Det vil si at jeg kan enten strikke med dem som om jeg skulle strikke et mønsterstrikk, altså ha begge trådene på venstre hånd. Det er det jeg pleier å gjøre. Og så strikker jeg neste maske, strikker jeg inn i masken, og så under trådtampen, henter den garnet jeg strikker med, altså det hvite, og gjennom masken. Neste maske strikker jeg over trådtampen. Og så tredje masken under. Henter garnet. Og så strikker jeg den over. Og så annen gang strikker den under den grå tråden. Og over. Det her blir det samme som om dere skulle da, hvis dere ikke liker å ha begge trådene på venstre hånd, så kan dere ta slik at tråden går over det hvite garnet, strikker en hvit maske, så går dere tilbake igjen. Dette blir tråden liggende på tvers her sånn, så da strikker dere altså den hvite oppå den tråden. Og så tar dere tilbake igjen,
Da strikker dere, da kommer det hvite garnet under det grønne. Og så tilbake igjen til venstresiden, og da strikker dere på oversiden av den grønne. Den ligger grønne der, og så henter du den hvite tråden fra opp på oversiden. Eller altså slik jeg gjorde. Da har jeg strikket mange masker, altså. Du strikker egentlig bare en 5-6 masker, kanskje. Det holder det. 5-6-7 masker. Det holder lenge, men nå er det bare for å vise. Altså inn i masken, under tråden, og over tråden. Og så slutter jeg alltid, når jeg da har strikket inn en 5-6 masker, da. Så slutter jeg alltid med at jeg strikker arbeidstråden min, altså den hvite her, da, den strikker jeg over den grønne. For da blir... Opps, hvor er jeg? Der. Da blir den grønne tråden liggende og peke nedover strikketøyet. Når jeg er ferdig. Og det er greit, i stedet for at de ligger og peker oppover. Hvis du ser på baksiden, da, da ser du nå at nå er den grønne strikket inn. Og så kan jeg bare la den henge der, til jeg er ferdig med plagget mitt, og så klipper jeg den av der. Så strikker jeg ut pinnen. Skal vi se hva vi gjør for noe med den neste trådtampen. Skal være rask. Skal jeg strikke en pinne tilbake. Hvis det er noen av dere som prøver å få med dere disse her flotte kantene mine nå, så glem det. Ja. Dette er ikke en video om det. Dere skal få en egen video om de kantene. Hvert øyeblikk. Jeg lover. Skal vi se... Jeg snudde arbeidet, så nå strikker jeg på vrangsiden. Kan godt trekke litt da, i trådene her for å sørge for at strammene blir, nei, for at maskene blir gode og like stramme som de andre. Sånn, nå er jeg tilbake igjen på rett siden. Nå skal jeg strikke et stykke med hvitt. Og da kan jeg også, når jeg da skal strikke et stykke med hvitt, så kan jeg strikke inn en hvite trådtampen fra når jeg begynte med det hvite garnet. Da gjør jeg sånn som jeg gjorde i sted. Den hvite trådtampen. Jeg har alltid trådtampen nærmest meg når jeg begynner. Og så er det den kanten min da, hvor de to første maskene skal strikkes rett her. Skal se. Sånn. Sånn. Og så begynner jeg fra undersiden. Pinn inn i masken. Under den hvite. Det blir som om jeg hadde tatt og lagt den videre tråden, den trådtampen, over på høyre side. Da strikker jeg under. Og så tilbake igjen. Så strikker jeg masken over. Mot høyre så strikker jeg den under. Og mot venstre strikker jeg den over. Eller med begge trådene på venstre hånd, trådtampen nærmest deg. Fra undersiden først, det blir på overtallet, og fra oversiden. Undersiden, og oversiden. Og så lar jeg den bare henge. Og det er en grønn og en hvit trådtamp der, som jeg bare kan klippe vekk senere. Slipper jeg å sitte og feste dem langs kanten her. Og så skal jeg vise dere noe annet, eller? Fordi at når du skal strikke et stykke, da, altså mer enn en rille, da får du strikket inn både trådtampen fra forrige farge, altså i dette tilfellet den grønne, og på neste rille så får du strikket inn begynnelsen på det garnet du strikker med, altså den fargen du strikker med. Men når du strikker bare én rille, da, for eksempel altså i den jakken jeg viste dere her innledningsvis, så har jeg strikket alle stripene her av enten 1, 3, 5, 7, 9, det var ingen på 11, nei, 1, 3, 5, 7 eller 9 riller. Det gjør jeg for at det skal bli en øyes fanger opp
at det er en viss altså det er litt sånn jevne striper, selv om de er ujevne. Mer enn hvis du bruker oddetallsstriper eller antallstriper, både som oddetall og som partall. Så her sånn i dette tilfellet så fikk vi strikket inn begge de her to trådtampene, altså slutten på den grønne og begynnelsen på den hvite. Nå skal jeg skifte farge til turkis, skal jeg bruke da. Jeg riker av garnet. Og så skal jeg ha en rille med turkis. Så jeg finner frem turkis i tråden min. Og strikker de to første maskene med den. Og så tar jeg den hvite trådtampen og skal strikke inn den. Så jeg strikker da under trådtampen, over trådtampen, og her er litt liten trådtamp, litt kort trådtampen, og over, og under. Den er så liten at jeg velger å bare dra den over på høyre side, så jeg får strikket over. Sånn. Og så avslutter jeg siste masken med at jeg har strikket over, som jeg nevnte innledningsvis her, fordi at da peker garnet nedover når jeg har strikket, eller flettet den inn, strikket den inn for siste gang. Og så strikker jeg ut denne pinnen. Jeg minner dere om at nå skal jeg bare strikke en rille med den turkise. Og da får du nemlig ikke strikket inn både slutten på den turkise og begynnelsen på neste. Så jeg skal vise dere hvordan det blir. Men det er greit, altså. Det er bare de gangene du strikker kun en rille eller kun en stripe da, eller hvordan du gjør det. Nå strikker jeg jo riller, ikke sant? Men det her kan du også bruke selvfølgelig når du strikker glatt strikk. Altså rett på rett siden og vrang på vrangsiden. Det er ikke noe problem. Men du strikker alltid inn tråden fra rett siden da. Hvis ikke så vil du få en skjemmende stripe på baksiden. Nei, unnskyld, på andre siden av den du strikker fra. Ok, nå har jeg strikket en rille, altså to pinner med rett, med turkise. Og så skal jeg tilbake igjen her og ha mer hvitt. Men da ser dere. Da har jeg sagt at okay, man strikker jo inn trådtampen fra forrige, eller fra forrige farge. Men her har jeg jo ikke engang rukket å strikke inn begynnelsen fra forrige farge, for den var jo meningen at jeg skulle gjort nå, ikke sant? Hvis jeg hadde fortsatt nå med turkis farge, så ville jeg ha strikket inn begynnelsen på den turkise fargen. Men nå har jeg jo både en begynnelse og en slutt her, en ende med turkis. Så da velger jeg bare en av dem, hvilken jeg strikker inn. Det kan være greit å strikke inn begynnelsen. Så her begynner jeg bare å strikke med det hvite garnet. Og så finner jeg begynnelsen på den turkise. Legger den under. Og så strikker jeg annen hver maske da med over og under, over, det holder, slipper ned tråden slik at den peker nedover, og strikker ut pinnen, så der. Og strikker fra vrangsiden.
tilbake. Greia er da å, at man strikker med den trådtampen som har lik farge som den man har strikket med. Nettopp. Det var klønte forklart. Jeg skal prøve å vise nå. Sånn da. Sant? Nå har jo jeg da hengende her en turkis trådtamp. Og så har jeg den hvite, som er begynnelsen på det nye hvite feltet mitt. Så er det klart at det er jo ikke lenge siden jeg strikket med en turkise, så det kan jo være fristende nå å strikke med den, strikke den inn kanskje, og så ta den hvite på neste hvite igjen. Men hvis jeg nå strikker inn den turkise, når jeg nå nettopp har, eller når jeg har hvite maske på pinnen, da vil den, eller den vil ikke nødvendigvis, men den kan komme til å synes mellom maskene, og det er jeg ikke interessert i. Så derfor så strikker jeg nå heller inn, jeg lar den turkise henge, og så strikker jeg heller inn den begynnelsen på dette hvite feltet. Der var den. Trådtampen nærmest meg, altså, hvis jeg har begge trådene på venstre hånd. Eventuelt at du begynner med å ha den mot høyre. Trykk. Legg den over. Sånn at du strikker neste maske på oversiden av den. Legg den over til høyre siden, sånn at du strikker masken på undersiden av den. Legg den over til venstre, sånn at du strikker masken på oversiden. Eller ha begge på venstre hånd. Strikk på undersiden. Og strikk på oversiden. Og la tråden henge ned, slik at den peker nedover. Det var det jeg skulle vise deg. På baksiden nå, så har jeg alle de trådtampene bortover her, grønn og turkis og hvite. Dem kan jeg bare klippe av når jeg er ferdig med arbeidet mitt. Og hittil så har jeg kun en grønn og turkis tråd som jeg skal feste med nål. Det er litt gøyere å strikke sånne stripebukser til unger og sånt nå da, når du vet at du kan strikke inn disse trådene. Det gjelder når du strikker rettmasker da, når du strikker vrangmasker, så blir det... Da vil du se at du gjør noe. Så det er ikke å anbefale. Men når du strikker rettmasker, altså fra rettsiden her av arbeidet, så kan du strikke inn tråden, uten at det synes. Jep, det var trådtampene det. Var det fint? Veldig gøy, kan tenke deg. Det var gøy på den jakken jeg viste dere i sted her. Og bare kunne klippe av de trådene, og så satte jeg igjen med noen ganske få trådtamper som skulle syes igjen. Du får prøve det fram. Lag en liten prøvelapp før du begynner å gjøre det på et større plagg, sånn at du har det litt i fingrene før du starter. Det er ikke vanskelig, men det kan være lurt å øve på et par pinner først. Lykke til, så kanskje jeg får sett en del striper etter hvert. Hei så lenge!